Dette kapittel 14, som heter Verdensdelene. Og I denne videoen skal du lære litt mer om Asia. Asia ligger her, som du ser på kartet. Her har vi Europa, som vi lever I nå. Og her ligger altså Asia. Asia den største verdensdelen. Den begynner her oppe I Arktis, eller Nordpolen, og så går den helt ned forbi ekvator. Ekvator den streken som deler jordkloden I to deler. Her oppe så heter det den nordlige halvkule, og under her så heter det den sørlige halvkule. Altså ekvator går midt på jordkloden og deler jordkloden I to. Asia på den nordlige halvkule, men en del av øyene som hører til under ekvator. Som du kan se her, så det et strede som heter Beringstredet. Det en smal, nesten som en kanal, som deler Asia og Amerika. Det betyr at de to verdensdelene, de grenser nesten til hverandre, men skilt bare ved dette havet som går her, imellom her oppe. I sørvest, her altså sørover, ikke sant? Og vest her borte. Der ligger det en del øyer som heter Indonesia og Filippinene. Men vi har også Japan og Taiwan I dette området her. Her ser dere en del av Russland. Og Russland har en stor fjellkjede som heter Uralfjellene. Og de danner nesten en grense mot Europa. I Asia det alle slags typer landskap. Her det både lavland, altså der det ikke fjell, og så det høysletter, som da egentlig oppe på fjellet, men der det helt flatt. Og så det mange øyer, som dere ser her nede. Og så har også Asia ørkener og veldig høye fjell. Så landskapet veldig variert. Her I sør så kan vi blant annet se India som ligger og Arabia som her. Saudi-Arabia blant annet. Og dette havet som ligger som her nede, det heter det indiske hav. Russland som her, altså det største landet I verden. Det ligger både I Europa, som dere ser den grå her, det en del av Russland, og så ligger resten av Russland I Asia. Så det store landet ligger altså I to verdensdeler. I Asia så det mye tundra. Store slettelandskaper som flate. Og I Sibir-området som ligger her ute, her kan det bli ned mot 70 kuldegrader om vinteren. Sør for denne tundran som her, så vokser det store skoger av både trær som heter grantrær og lerk.
Og disse skogene som her, den blir kalt for taigaen. Sør for taigaen det store områder med fruktbare stepper. Det betyr at det store åpne landskaper hvor det går an å dyrke både grønnsaker og frukt og korn. India og Kina to store land I Asia. India har både lavland, altså ute ved kysten, de har land, flate landområder ute ved kysten, og høye fjell I landet sitt. I store deler av landet det savanner og stepper. Det også store åpne sletter I tropisk klima. Og I fuktige områder så det mye jungel. Jungel en type skog, men som da I tropisk klima, hvor det andre type trær og vekster enn det det finnes I skoger lengre nord I verden. I nord så ligger ørkenen Thar, et av de tørreste områdene I verden. Elvene Ganges og Brahmaputra renner ut I Indiahavet. Elvene har ofte flom. Det betyr at det kommer så mye regn at det blir mer vann I elvene som sprer seg ut over jorda og ut over der menneskene bor. Og som da ødelegger veldig mye både av dyrka mark som korn og grønnsaker og ris, men også hus der menneskene bor. Fordi det blir vann overalt på grunn av regnet som kommer I store mengder. Nord for India. India altså her, og her oppe så ligger en fjellkjede som heter Himalaya. Her verdens høyeste fjell, som heter Mount Everest. Og dette fjellet altså 8850 meter høyt. Kina, som ligger her, har også store og høye fjell. Men de har også flatt landskap som ligger ute ved kysten. Og kysten, det den delen av et land som ligger ute ved havet som her. Alt det blå på dette kartet, det hav. Kina har flest innbyggere I landet sitt I hele verden. Det finnes ingen land I verden som har flere innbyggere enn Kina. Men det bor ikke mange mennesker her, for her det veldig høye og bratte fjell. Så de fleste menneskene de bor I lavlandet, hvor det lettere å leve og dyrke mark og jord. Japan satt sammen. Japan satt sammen av fire fjellrike øyer. Den høyeste fjelltoppen Fujiyama, som 3760 meter over havet. Landet, Japan, har et kjølig klima I nord, men I sør det subtropisk. Der det altså mye varmere, mye fuktigere. Det kommer masse regn I perioder som vi kaller for monsuntida. Og da regner det hver dag I 3-4 måneder. Store byer I Asia
blant annet Beijing I Kina. Og I Japan så hovedstaden Tokyo. Mm-hmm. La oss snakke litt om klima nå. For det stor variasjon I klimaet I Asia. Et klima, det det vi snakker om når vi mener temperaturen, gjennomsnittstemperaturen I et område. Om det mye regn, om det mye vind, om det kuldegrader og snø, eller om det mange soldager, altså hvor mange dager I året skinner sola. Alt dette det menes med klima. Så det finnes mange forskjellige typer klima I Asia, fordi denne verdensdelen strekker seg fra helt opp I nord til under ekvator. I nord så det tundra, det vil si disse store åpne slettene, som det blir opp til 70 kuldegrader, og noe vi kaller permafrost I bakken. Frost, det når bakken fryser til is, og sånn det. Den tundran nord I Asia har altså frost I bakken hele året, som kalles for permafrost. I sør vokser det regnskog, og regnskog en skog tett I tett med mange høye trær, og hvor det regner og veldig, veldig fuktig I bunnen av skogbunnen. Og vest I Asia så det tørke og store ørkenområder. Fjellene I Asia betyr mye for klimaet, for de stenger for vinder fra sør og fra nord. På nordsiden av fjellene det kaldt og tørt, mens det på sørsiden varmt og fuktig. Det betyr at fjellene I Asia, de bestemmer egentlig hva slags klima det skal være. I nord, nord for disse fjellkjedene, eller disse høye fjellene, der det kaldt og tørt hele året, mens sør for disse fjellene, så det varmt og fuktig, sola skinner, og det ganske så mye regn. I sør-øst det monsunklima, og monsunklima, det betyr at det store perioder I løpet av året hvor det regner hver dag I lang, lang tid. Og veldig tørke utenom monsuntida. Da blir det så tørt at jorda sprekker. Om sommeren det regntid, mens vinteren tørr og nesten like varm som sommeren. Og her ser vi litt forskjellige bilder fra steder I Asia. På dette bildet her så ser vi at det blått hav. Dette et turiststed hvor mange turister reiser til hvert eneste år. Og denne øygruppa som dette bildet tatt fra heter Maldivene. Maldivene ligger, og det vanskelig å se, men Maldivene ligger ute I havet her et sted. Her det mange turister som drar og koser seg hvert år. Og denne øygruppa som heter Maldivene, den har altså 1200 øyer. Her ser vi den kinesiske muren som laget gjennom store deler av Kina.